Du har jo kanskje vært på disse festene her før. Ja. Hva det som foregår? Folk nakne. Nei, jeg bare tuller. Du, det går faktisk rolig for seg. Det ingen helt klissnakne mennesker. Bare litt. Og utenom det så det veldig god stemning og hyggelig og mingling og rett og slett kos. Jeg ser du har du farget håret for anledningen? Ikke for anledningen da, ikke, men jeg pyntet meg litt med sånn altså indisk inspirert hodepynt. Og hva annet antrekk du har på deg i dag? Du, det et godt spørsmål. Kjøpte i USA, Marlene Birger, negler, neglesnekkeriet, og utenom det, skoene, det vet jeg ikke. Hva skal du i sommer? Du, i sommer skal jeg faktisk få veldig romantisk ferie. Skal til Santorini. Og jeg lærte at Santorini var fantastisk det jeg så på Keeper Up with the Kardashians, så jeg gleder meg ekstremt mye. Hvis Kim har vært der, da må det være bra. Hvor har du gjort av Runar i år da? Han var vel her i fjor, hva sånn? Du, han står i kø. Han har ikke gått inn, han sto ved min side i sted. Nå går han inn, jeg ser han. Han gikk inn. Han gikk inn der, ja. Ok. Han så kjapt, vet du. Han bare lister seg forbi, sånn unannounced. Ja, det ikke det. Altså, det ikke noe bryllupsreis eller noe du skal på? Nei, det ikke noe bryllupsreis. Han har ikke fri denne, så det kan ikke være bryllup helt ennå. Er du håper han skal fri snart? Altså, se på det her, han må jo det.